takt med at hiphop og R&B har blitt verdens mest populære musikk, så har utviklingen vært vill også her til lands. Nå det i de sjangerne vi finner noen av Norges største popstjerner, beste tekstforfattere og definitivt mest interessante artister, noe alle kveldens nominerte levende bevis på. De nominerte i årets urbanmusikk De nominerte i kategorien Urban Cezinando for barn av Europa. Carpe Diem for Heisan Montebello. Lido for Everything. Og vinneren av Urban 2016 Carpe Diem! Hip-hop-duoen som aldri slutter å imponere og produsere har også i år overveldet med sterke videoer, store hits og legendariske liveshow. Jeg kan ikke tro det. Jeg bor i banken. Tusen takk! Tusen takk til alle som har jobbet i og rundt hele det ville, ville prosjektet vi satte i gang for 3 år siden. Men først og fremst takk til alle som imponerer oss i sjangeren vår. Tusen takk til alle som finner opp en eller annen ny måte å presentere musikken på, eller en ny måte å flowe på, eller en eller annen ny greie som inspirerer oss, eller som gjenoppfinner et eller annet gammelt. Musikk visst nok ikke en konkurranse. Det han fyren sa i stedet om hiphop var sant, men det han glemte var at hiphop jo en konkurranse. Vi har til og med en egen undersjanger i hiphop som kun en konkurranse. Så tusen takk til alle som rå, fordi det tvinger oss til å steppe opp gamet vårt og bli enda litt råere. Og så må vi blaste dem. Tusen takk. Tusen takk. Jeg vil gjerne takke mamma, pappa og Gud. Takk. Great.